YouTube Video Question Generator er et verktøy i Magic School AI som kan lage spørsmål til YouTube-videoer. Ja, la oss se hvordan det kan fungere. Vi går inn i tjenesten, så må vi gå ut og velge hvilken video på YouTube vi ønsker å hente spørsmål fra. Her går jeg ut, og så kopierer jeg lenken til en YouTube-video jeg har laget selv, slik at jeg kan vurdere om spørsmålene passer til innholdet. Som vanlig må jeg velge hvilken klasse dette er beregnet for. I og med at høyskole ikke finnes, velger jeg college. Et godt tips er å velge flere spørsmål enn du trenger, for det er ikke alle spørsmålene som er veldig gode. Det kan jeg allerede fortelle. Og så har du forskjellige spørsmålstyper. Du har multiple choice, du har fri tekst, og du har sant eller usant spørsmål. I denne eksempelet velger jeg fri svarspørsmål. Og så limer jeg inn internettadressen til YouTube-videoen, og så trykker jeg på generer. Ja, da har jeg lest gjennom spørsmålene som kom ut, og jeg må si at jeg er egentlig ganske imponert. Den har fått med seg veldig mye viktig. La oss for eksempel se på den første. Hva er det viktigste digitale verktøyet for studenter med dysleksi ifølge taleren? Og så er det tidsreferanser til når dette blir sagt i videoen. Og taleren er jo et uttrykk som blir brukt hele veien, som refererer til den som snakker i videoen. Og så er svaret, ifølge taleren er de viktigste digitale verktøyene for studenter med dysleksi endret seg over tid. Og det er helt riktig i forhold til hva jeg sier i videoen. Og så sier han, mellom 2014 og 2018 ville svareren svart tekst til talesyntese. Mellom 2019 til 2022 ville taleren valgt stemmestyrt skriving, og i 2023 ville taleren sagt ChatGPT. Og det er spot on hva jeg sier over en periode på 1,5 minutt i video, der han oppsummerte det viktigste. Det er ganske imponert over. På det andre spørsmålet så er det litt sånn god dag, mange økseskafte samme, men de resterende spørsmålene som står i teksten her er absolutt spørsmål jeg som lærer kunne valgt å bruke hvis jeg skulle stilt spørsmål til denne videoen.